Let's go. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Det er kjempehyggelig å se deg. Vi spiller Fortnite sammen med lillebroren min. Link til hans kanal finner dere under i beskrivelsen. Så du får da husk å legge en stor tommel opp på videoen. Abonner på kanalen og trykk på bjella. Husk også å bruke North Window i choppen. Og når vi har en merch, det finner dere selvfølgelig under i beskrivelsen. La med meg. La med meg. Jeg kan ta bua, sånn er det hyggelig. Nei, faen, er det lukta? Nei, det orket jeg nå. Vi må spare kisen til senere, vet du. Du kan ikke bare snipe den før spawn. Vi må jo få litt denne utfordringen. Ja, men hva her er det for noe? Er det du som har blitt litt drittere? Vel? Og så går du allerede bare for kills? Ja, tenk shield. Ja, Charles, jeg har fått helt denne. Ja, tenk shield. Må bare robbe dassen her. Takk, nå tok vi ut alle som var her. 76, rett over. Hjelp! Nei! What? Kan jeg få litt å bygge? Lol. Med. Langt. I. Jeg fikk ikke lov til å edite. Ja, bro, ikke skyte den da. Du kan kjøpe med det. Å, kan lage av en lag av. Da kan jeg. Åh, skyt 34. Fy faen, du cracked oss! Kom bak oss. Au, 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 au! Begge er one. Ja, den var ond i hvert fall. Faen, du klatter. Jeg skikker den, da, da. Jeg skal shake den. Flip it! Flip it! Flip it! Nok shaky, shaky. Hvor tok den egentlig? Sett deg på. Sett deg på at det er farsene. Hva er det du vet det? Det som er meningen, at det kan være bounty-skilter noen ganger. Det er bounty-skilter. Så jeg tipper at det er bounty-skilter, siden at det ikke var sist. Jeg skal bare ta dem her. Løp! By der. Mark bounty. Garander dem, da. Ja, ta dem. Ta dem. Kiss! Jeg har ikke noe med bounty, jo. Jævla møkka bil, da. Og så... Kom hit. Kom hit. Ååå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 å Jeg lyver, jeg lyver, jeg lyver. Nei, og så går lenge, da. Jeg orker ikke. Sett deg på bilen min. Sett deg på bilen. Kom igjen, sett deg på bilen. Ååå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 å Sett deg på farsans automobil! Bak, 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 bak! Sett deg opp, sett deg der! Dead! Jeg sjekker. Ja! 2340 white! Oh my god! 2340 white, da! One shot! Jeg er så tung i deg, ku! Hva er det med deg? Har du bæsje blei av deg? Hva greier med deg? Ja, du slapp bare to du da. Busken! Buskapper! Fy flate. Under deg. Og spray igjen. Dette igjen. Nydelig. One shot. Gå en kiss! Der da, bra. Nydelig, ja. Nydelig! Ikke ta pumpa, det er så mye. Jeg hjalp deg. Jeg bidro. Det er det viktigste her. Det er å bidra. Ja, men den er faktisk god. Han tok en sånn... 22? Han tok den recall... Seekor... Ja, men han må inn hit, skjøp det. Solen kjem. Kaka! Kaka til bitre! Han er en spes. Han er god. Ja, han er faen meg god. Nå, du bare går, du. Alright.
Og du også. Fordi jeg bare bedre. Ah! At det bedre. Det mest spørsmålet din. Hvorfor sjekket du den, ikke? Fortsatt, dead. Nå har du ikke harpun her. Nei. Never. Kiss, da slapp av. Det er kiss her nå. Ok, det er shield. Det er free shield. Du, kan jeg drive til å kaste det medkida til meg, eller? Jævla nød, ass. Hva ser? Hvor er han da? Ok, jeg må hoppe og sitte langt. Nei! Ikke åpne. Frekk, vær så snitt. Det må hjelpe en bot. Herregud. Kan ikke du skifte fra RTG pysk til RTG bot, da? 20, 40, klakka. Faen, det er klakka, du. Jeg er for god for medkit. Bro, du har 20 opphjelding, sier du. 40 eller sånn. White. Ja, nei, det er artig å forlade deg, Brønne. Og god for medkit, bitch! Hei, Brønne, sjekk, jeg fant deg. Det her. Her er du. Hva i alle dager, hva gjør du i Fortnite, Brønne? Hæ? Hva gjør du i Fortnite? Der. Her er folk. Hva er det bil, Brønne? Jeg klakka. Åh, tar du han da? Oi, shit. Jeg må legit ta medkit, ass. Åh, det tok med bue, da. Ok, greit det. Bounce, du ser bak oss. Bak stedet. I busken. Ja, men jeg passer jo ut. Åh, han der er jo helt løk, da. Han er god. Teammitten er også god. Nokka han. De er god. Du, nå må du slutte her. Brød, bak deg på toppen. Bak deg på toppen. Åh, legit, hva er det? Åh, hva er det her for noe? Dead. Robin hund. Går den en dassen, eller? Det ligger masse shields og sånt ute i zonen. Nå, du skal til meg, du skal til meg. Jeg ser ikke hva jeg kommer. Dette har ikke øra. Nei, jeg er Robin Hood, ass! Han er klart. 33. Han ene er så one-shot. Det står faen meg shields, ja! Er det mulig? Jeg legger bare press, da. Dead. Jeg mistet kontrollen. Hvor blir du da? Fordi han hittet meg på 190. Åja, nå fikk det jævlig bra skudd liksom. Nei, han var et vanlig pumpkull, bra. 120. Dead. Jeg er med. Pickaxe. Okay. Nei! Ta! Ok, jeg er to liv! Åh, syke! Åh, syke! Fy faen, hvor kom den damage? Nei, bra! Helvete! Jeg tok jo meg på to skudd, han hadde jo spart litt, så det kødde jeg jo hardt med han der, da.